betraktninger på kunst og kultur i et samfunn. Det er bare ett minutt. Vi skal kjøre låter. Det skal bare legges på vår YouTube-kanal som en sånn markedsføring av. Ja. Og hukka vi tak i Norges kulturminister Trine Skei Grande. Ingenting er jo bedre enn det. Jeg vil gjerne spørre deg om en ting som du valgte Kulturdepartementet bevisst. Hvorfor det? Fordi at all kunst og kultur er ytringer, og ytringer er en viktig del av bygging av et demokrati. Og derfor så er det en av de viktigste postene i dag, mener jeg, når vi ser at mange av de verdiene som demokratiet våre bygges på utsattes for press. Da er det på tide å løfte hele kunst- og kulturfeltet, for det er en viktig demokratibygger. Men mange sier at dette er floskler, at Kulturdepartementet, som stadig mister overføringer og det ene og det andre, er et lettvekterdepartement. Sier du deg inn i det? Nei, selvfølgelig ikke. Jeg har aldri valgt noe lettvekt. Ikke jeg heller. men da betyr det at de ikke har skjønt det. I Sverige så heter kulturministeren kultur- og demokratiminister. Og jeg mener at all kunst og kultur er ytringer. Og et hvert godt samfunn legger til rette for mange ytringer. Ytringer du liker, ytringer du misliker, ytringer som provoserer deg, ytringer du bare må svare på. Og det er en del av det som bygger et fritt, åpent og liberalt demokrati. Derfor så er kunst og kultur en viktig del av å bygge fellesskap, men også utvikle samfunnet vårt. Sier meg selvfølgelig helt enig. Hva vil du bli husket for som har fått til som kulturminister? Jeg gleder meg veldig til jeg skal legge frem kulturmelding. For den er veldig sånn overordnet, så jeg håper at det skal bli et sånn nytt taktskifte for kulturen. Og så gleder jeg meg veldig til at jeg neste år skal begynne å jobbe med en barne- og ungdomskulturmelding. For er det noe jeg har lyst til å løfte, så er det dannelse, og at unger skal ha en god ballast inn i livet, og at de skal ha forståelse for kunst og kultur, fordi at det er en viktig del av det som skaper dem som mennesker og aktive borgere i et samfunn. Så et siste spørsmål. Nå kommer jo vi fra Sørlandets kunstmuseum, og vi har vel kanskje satset størst på kultur i inneværende år når det gjelder nye prosjekter, med kunstsiloprosjektet. Hva er dine umiddelbare tanker rundt denne storslåtte satsingen? Jeg synes det er et veldig spennende prosjekt. Jeg synes det er utrolig kult når vi klarer å samarbeide med private, sånn at private samlinger kan bli gitt til alle sammen og vist frem. Og så hva vi gjør videre, det kommer i budsjett. Det gleder vi oss til. Hjertelig takk skal du ha. Ja, det er der pengene ligger, vet du. Så det er den viktigste personen å snakke med på dette eventet.